Hello and welcome to TV3. Except not. Cheap rope and stern. Vänta, är det more refreshes? Yes, är det duger? Vänta. Ja, jag må logga ut på en och fäst. Plunder in CSGO. Ja. Det er en halvtime tidligere enn du sa, why do you like me? Altså, jeg kan bli her. Det bare blir så jævlig mye stress når jeg er seks personer og... Nei, men, ja, men jeg har lagt ned custom-appen også, så nå burde du gå. Da blir det bare tre i hver samtale, bare sånn du vet det, men ja. Da blir det bare... Mm. Tre i hver samtale. Ja da. Aksel, du ser på den videoen. Mhm, hvilken video tagget du meg imot? Nei. Hvor er den? Discord. Ja. Dere må joine meg igjen, jeg må i master. Det var egentlig litt feil. Litt feil? Det var litt grann feil. Steam er ikke jævlig bra. Yes. Aksel. Der, der du var. Sånn. Men okay, det kommer til å ta bittelig tid for dere å laste meg, for jeg vet hvordan tid det kommer til å ta meg. Jeg bare sier det, jeg har allerede startet, men greia er at jeg må gå inn, komme inn på serveren, og så starter dere. Hva? Det er sånn, det er sånn teamwork match som greier. Det er open servers, egentlig. Jeg tror. Jeg skulle svare deg, Jontan. Too late. 60. Ok, så jeg, Ulrik og... Herman. Og Herman. Vi kan prøve det som på den første runde. Vi må bare se hvordan det går. Det er ikke fair, altså. Kan vi være terrorist? Jeg har allerede gått terrorist. Agis nå! Hæ? Oh. Nei, det er greit. Vi kan godt bytte... Det er jo egentlig ganske kult, da. Sånn, egentlig. Jeg bare velger folk i en separate kvalitet. Ikke sitt, ikke sitt, jeg skal være ekstra. Jeg velger det i en separate kvalitet. Ok, jeg skjøtte. Ok, sånn. Ha det, gutta. La oss slakte dem. Ok, hvor er jeg? Jævlig shotgun, da. Den mappen var litt sånn... Shotgun, hva snakker du om? Hva faen, ok. Så mappen er litt trash når det kommer til dører. Fordi dører... Ah! Aha! Det var dette her. Jeg skal forklare hvorfor han ikke så meg. Ikke drep dem. Vi driver Explorer. Vi driver Explorer, eller kukk? I didn't know. Nei, de sa det før du... før de stakk. I didn't hear. Jeg har skjøtt mest sannsynlig på deg. Fuck! Jeg hørte det selv om jeg ble skutt på da, med headshot. Okay, da har vi byttet Discord allerede. Hello? No? Gotcha. Fordi at jeg drepte dem da jeg ikke visste, og fordi at Fredrik drepte dem nå, så begynner de å drepe oss. Slutt å skyte dem, da faen! Han beveger på seg! Oh. Ah,
Oh, nå har jeg vært tre skudd, ja. That's perfect for an ace, baby. It's over, Anakin! I have the high ground! Hva faen blir det alltid med, sånn? Rekt! To skudd igjen, baby. Jeg vet ikke det her. Jeg vet ikke, oi, er det hele sangen? Han var bare back-to-back. Smack. Ok, så opp her. Hva er det for noe treiter, liksom? Det var greit, da. Jeg stod stille. Jeg stod stille, stirrer på Håkon i sånn to sekunder. I bought wrong, what the fuck. I wasn't going to buy up, and I bought AUG. Han klager på at de ikke klarer å skytte drepe han, Fredrik. Fredrik. What? Jeg skjøt han jo sånn tre ganger i hodet. Oh shit, det er window, jo. Er det noen sykebrystspott på den appen? La oss ta en tid. It's over, Anakin! I have the high ground! Can't stop it. I have compulsive kill the enemy disorder. Du What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Jeg synes det er litt dumt ut! Du tar en kaos til denne bordet. Det er meg tenn i frogs. Order 66! Det var jo Order 66. Ok gutta, strategien er at nå rekker vi dem. Strategien er gå alle som går CC1. Eller bare... Jespes! CC Sukra blir et... Sukra! Det var Kevlar, ass. Jeg tok også Kevlar. Så Aksel, du går først. Nei, faen, det var det som tenkte meg. It was a joke. Bare dette er I found one. I found two. Ok, vi er... Ah! Ja, de løper andre retningen. It is bad trade. Da blir jeg en side. Vi må ha med i hvert fall en runde hvor vi tar, kjører... Ok, jeg gikk den 68. Ja, lykke til. Nei, please da. Han gikk den 68, han er 68, han er 68. Hahaha! Hahaha! Vi må legge maksene, hello? Spray and pray, boys. Spray and pray. Shoot them in daily, we win. First we shoot them, and then we win. Ah, de går A, de går A. Ah? Kan du stoppe? Du må sakke B. De går A. Ok, så det er sånn stige, så de kan komme opp sånn... Aksel, til venstre. Der da. Ok, jeg fant bomben. Han fucking stiger meg. Han er rett rundt hjørnet. Han var rett rundt hjørnet. Oi, det er du rotat da! Where could there be... Bad idea, man! Bad idea! Do you wanna hear my shortest yeah boy ever? This one, I read. Yeah!
Jævlig kjekk. Ok, kan vi ta litt, kan vi ta litt sånn full rush? Med shotguns? Da må det bli... Nei, bison. Pinching move. Det er to stiller rundt hjørnet. Tull. Vi rakk ikke å droppe en gang før jeg var ferdig. Nei da. Vi just keep going. I've never gotten this far. Oh, we're going the same way. Interesting. Oh shit! He got the AK! Aim on point! Shotgun doesn't care about range. Shotgun has to be great. Is this a song for them? Hvilke to sanger var det vi kombinerte perfekt en gang? Den der også. I was right before the drop. Oh. Bitte pew pew. Den veggen var i veien. Bitte pew, bitte pew. Oh! There are too many! What the fuck is the cunt?! Schmack. The base. De er til høyre av begge to. Growing boys. Han går lenger, tror jeg. Nei, altså ikke... Så det er ikke for plan, så var det. Let's get this done. Er de putt dette? Yes, we're going for it. No, we're going for it. You about that chosen one? Throwing flashbang. Faen var det inne der? Jeg hadde begge noobsene, men jeg hadde bare en R8. I distract, and you attack. I distract, you attack. Yes. Faen, jeg klarer ikke å skrive. Jeg skrev... NEI! Fuck! Fuck! Hei? I fucked up. I fucked up. Kan vi lade en plante? I tried to load the one song that just crashes my game. Du kjemper rett, du kjemper rett her. Which means, good luck boys, I'm not there. Skjedde? Hørte du meg ikke første gang jeg sa det? Første gang du spurte? Bare spørsmål, vi har ikke lyst til å vite, vi har ikke lyst til å vite at jeg er det. Hold døra, så holder jeg bak. Det som skjedde, er at jeg loadet den ene sangen som får spillet til å krasje. Er den for lang? Nei, den bare får spillet til å krasje. Ah, ok, for når jeg prøvde å loade en stream på et tidspunkt, så bare krasje den. Og det er ikke noe jeg kan gjøre, jeg tror kanskje jeg må restart best. Hello, jeg er tomt. Which means this, well, stream, not stream, but stream is gonna be two parts. Bye bye.